Tøffe gamle damer på tur. Alt for varmt. Deilig å bade, akkurat passe. Jeg gleder meg til Jeg vinteren. nyter vårsommeren. Men myggene har begynt av, de nyter jeg ikke. Nei, det er plagsomt varmt, stakkars meg. Du må sitte stille med... Tove, nå har du bart masse. Endelig fant vi båten. Ja, Her skal vi fylle den med litt av hvert. yes. Den møkkeren passer da. Skal vi se om nøkkelen passer. Det har seg slik at i Norge så finnes det 100 båter plassert rundt i landet. Flott! Og de kan du altså få nøkkel til hvis du er med i Jeger og Fisk. Norges Jeger- og Fiskeforbund. Og da kan du bruke de. Og nå skal vi prøve det for første gang. Båten er lastet med hunder. Bra, for vi har 3 slikker ombord. 2 folk og masse bagasje. Ja, strålende vær. Og så er det 3 kilometer å ro. Ja. Takk for god roing. Takk for god passasjer. 3 kilometer, har gått over en time. Det er noen dyr som er glad for å komme på land. Fin havn her. En fin havn. Når det kommer land så kan vi gå på og se. Nå har vi tenkt å gjøre ingenting i 2 dager, Tove. Ja, skal fiske og lese og... Fiske og lese og slappe av. Og her er det ingen dekning. Og det er i grunnen veldig sunt. Og mest lyst på tryte denne gangen. Ja da. De er så gode. Ja, hadde vært gøy om du fikk noe da. Ja. Vi sitter og leser og slapper av. Foreldre sitter på rammet. Da vet jeg det, Tove. Ja, da vet jeg. Man må jo ha litt avveksling innimellom. Har du fått en gigafisk? Jeg har fått en gigafisk. Få se. Nei, å nei, å nei. Det var en liten tryte. Liten tryte. Det var det du gjerne ville ha. Men lever den, eller? Ja, jeg slipper den. Du slipper den litt. Jeg skal Her ta var det en til. Ja, må vente litt. Hæ? Her kan man visst få så mange små Tryte man vil. tryter man vil her. Det har kommet en ene som Canada-gås til oss. Men den driver og snakker med Tove da. Stakkars, den har ikke funnet seg noen å leve sammen med. Denne roen og freden er noe av gleden på turen. Vi har tenkt å sove under åpen himmel i natt, men vi har med telt. For tanken var at det ikke skulle være så mye mygg, siden det er tidlig i sesongen. Men de mygger rundt meg. Og da kan det jo være best å ligge inne i telt. Det spørs om ikke vi må finne en teltplass, fordi der myggene er litt trekke oss litt innover på øya. Få litt over haven her. Der er det et sted vi kan telte opp. Det er fint her. Så har vi spise- og koseplassen vår bort på Svaberget. Så har vi teltplassen og soveplassen her. Fjellsport, fjellvei, men ekstrem, ja. Det er stormatter og kan brukes om vinteren. Så det er vi veldig fornøyd med. Har vært
Testet ut i vinter på 25 kalde. Nå skal det bare holde myggen vekk fra vårs. Vi hører katter. Masse uglelyder. Og en god del mygglyder. Takk til alle naturfotografer og lydfolk som virkelig får vist oss dette på nært hold. Vi nyter det på langt hold. Ja. Med 3 bikkjer så kommer du ikke nær, vet du. Nei. Det var moro å høre katteglad i går. Ja, det var moro. Det var et fint lydbilde i går, altså. Her har jeg fått årets oppgave. Det er altså en ussetuss med kroker og sener. Jeg skal klare det. Jeg har god tid til det, men det er bare Tove vil helst ha den akkurat nå. Da-da! Klarte den? Jeg klarte den Tove ville ha. Det er liksom en du tror på det, Tove? Ja, i hvert fall sånn tidlig på våren, men nå er det jo ikke så tidlig da, kanskje. Forskjellige kroker til forskjellig vann, til forskjellig tider på året, til forskjellig vær. Skikkelig vitenskap. Like mange meninger som det er fiskere. Ja, ikke tull. Det var rett utenfor her, og så bare... Oi, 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 oi. Det var kjempefin. Ja, veldig fin. Ja, ser veldig fin ut. Ja. Den må vi spise. Den skal spises. Hvis man vaker i nærheten av Tove, da er man ikke vaker man trygg, farlig. altså. Skal du ikke? Gjør det. Det er deilig. Og 3 bikkjer. Ja, det er din bademåte, det. Ja. Same procedure as last year. Yep. Så skal vi gå en tur rundt øya. Det er en ganske stor øy vi er på. Og den er til dels ganske uframkommelig. Det er fin plass der nede, ja. Kanskje vi kan gå ned der litt. Kan du fiske? Det er skikkelig opp og ned her, altså. Ja, er det to, altså? Ja, det er en kløft, ja, som vi ligger i med teltet. Jeg klarte meg ned her også, ja. Utrolig hva man kan få til når man lekte fjellklatrer som liten. Så flater det ut, så blir det riktig så vakkert bortover her. Smalt sund. Hvordan går det, kjære fisker? Det er et kast til som jeg skal la synke litt i. Hatt den på litt til. Den der. Han tok den av der den datta. Den, altså, det var på det kastet jeg filmet Tove. Se på den da. En fin tryte. Tryte, også kalt abbor. Ja, lukter på fisken. Jeg gjør det vanligvis med kniv, men jeg hadde ikke noen sånn god plass å legge det. Nei, for det er deilig å ha en kul eller noe. Ja. Men man bruker det man har, og lager det man trenger. Ikke sant? Og nå har vi altså mulighet til å rive av skinnet. Se da, viken av det. Tar tak øverst i skinnet.
Og river det fint da. Da blir den så god som potetgull. Det er ikke tull. Kose litt med gamle mor. Ja. Ikke litt molefonken i kveld. Ja. Litt molefonken er sliten. Har du lyst til å hjem til hagen din? Hjem til hagen din, der koser du deg. Ja. Skal komme hjem til hagen sin i morgen. Ja. Tove sitter og fisker. Og vi har fått 2 tryter til. Da er det tid for trytesteking og frokost. Skal jeg snart legge de oppi. Det blir bra. Og så salter du den godt. Ja, akkurat passet til panna. Da går turen vår mot slutten. Nå har vi pakket telt og lastet i båten. Det er bare deilig frokost å slappe av. Her er fish and chips. Fish and no chips. Fish and no chips. Skikkelig fine fiskepinner. Du ganske enkelt mauler den. Tryte kan anbefales. Det er godt. Det er godt. Jeg tror det er din favoritt. Eller? Jeg tror det. Ja, du er jo veldig glad i ørret, men Ja, felle. det er forskjellige klasser, liksom. Tryte er liksom så mye barndomsminner. Ja, du har barndomsminner til det, du. Faren din og du drev og spikka sånne der fiskestenger og pinner i skogen. Og en kveld fikk vi 40 tryter. 40 tryter på en kveld! Steika dere de da? Gjett om mamma hadde litt å flå da. Ja, arbeid som far. Mor? Og mor som fådde de, for du stekte de hjemme. Det var ikke noe ute i skogen stikke. Nei. Det var like ved der vi bodde, vi fisket. Ja. Men det er godt. Det var god frokost. Da har vi klargjøring i båten. Da er det vest på de vi har vest til. Ja. Kjoring på bajas. Ja. Så da mangler vi bare skipperen. Han kommer nå. Det blåser så mye at vi snudde for å ro rundt øya og ro den lille tarmen dere kanskje så i går. Og bak Tove nå så ser dere den fine solplassen hvor vi har sittet og kost oss. Og nå ror vi medvind, så det går jo fort og fint. Men vi skal motvinds, helt opp til Galtebro. 3 kilometer. 3 kilometer motvind. Strømmer en del i sinne der også. Det blir spennende. Nå var vi heldige. Nå fikk vi haik. Kult! Og det, ja. Sånn går det med årene da. Hadde den ligget bedre da? Det er litt eggeskall da. Da er vi tilbake ved bilen etter å ha vært taua over hele Leivan. Vi har funnet ut det at aluminiumsbåt i sterk motvind, det er som eggeskall, altså. Ja, det var veldig greit å få haik. Så nå er Sørlandsferien over. Takk for oss, det var kjempekjekt. Takk for at dere så på. Velkommen igjen. Husk å abonnere, kommenter og del gjerne.